På grunn av konflikten her i Jemen så over halvparten av helsesenter og sykehus ødelagt, og importen av medisiner har nesten stoppet opp. Det bare cirka 30% av de medisiner som trengs som kommer inn. This is my life. This is my life, my life. If you stop this, I'm die. Without this, I can't live. You understand, this time is very bad time with the war. I konfliktsituasjoner så tror man ofte at det de krigsskadde som utgjør den største pasientgruppen med de største behovene, men ofte så det mennesker med kroniske sykdommer. Sometimes with the problem, with the fighting, war is, I can't come in. One day, I tell you really, really, I go with the attack. It's very dangerous. It's near my home. My washing the time. Without this wash, I die. I don't tell you how I come here. How I can, when I come in here, when sit this in this bed, I don't believe it.